En familie har tre barn. Og i denne oppgaven så regner vi med at det er like sannsynlig at et barn blir gutt som jente, og det er en god tilnærming til virkeligheten. Sett opp hele utfallsrommet med alle enkeltutfall. Og utfallsrommet, det betegner vi fremdeles med den greske store bokstaven omega, som er mengden av alle enkeltutfall. Og så kan du først tenke på hvor mange enkeltutfall er det mulig å få. Hvis du tenker på det første barnet, så har du to muligheter. Det kan bli enten gutt eller jente. Hvis du tenker på det andre barnet, det har også to muligheter. Fordi det er jo ikke sånn at hvis du får jente som første barn, så må det andre barnet bli gutt. Du har det helt klart med tilbakelegging, kan du si. Så det tredje barnet har også to muligheter. Så her er vi ute etter åtte forskjellige enkeltutfall. Det vil si at denne mengden skal ha åtte elementer. Så vi kan jo begynne å ramse opp. Det skal ikke være så veldig mange. Så vi kan få gutt, gutt, gutt. Vi kan få gutt, gutt, jente. Vi kan få gutt, jente, gutt. Vi kan få gutt, jente, jente. Jente, gutt, gutt. Jente, gutt, jente. Jente, jente, gutt. Eller jente, jente, jente. Så da har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 muligheter. Og hvis du er usikker på hvordan du kan ramse opp alle sånne muligheter, i hvert fall når det er bare to muligheter på hvert av på hver av disse utfallene, så kan du tenke på denne måten her. Hvis vi sier at gutt er 0 og jente er 1, så har vi her 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0 og 1, 1, 1. Og det vi har gjort da, det er egentlig bare å telle på binært. For det her er 0, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Så da har vi faktisk 8 muligheter. Og da har vi ramset opp alle de utfallene vi kan få med to forskjellige muligheter på hver bokstav her. Og jeg vil helt klart anbefale å lære deg å telle på binært hvis du ikke kan det. Jeg skal love deg at hvis du lærer deg å telle til 7, så kan du egentlig telle så langt du gidder, for da har du egentlig skjønt det her mønstret med binært. Det er faktisk så enkelt. Men så har vi andre del av oppgaven. Hva er sannsynligheten for hvert av enkeltutfallene? Så vi kan jo tenke på din første. Gutt, gutt, gutt. Hva er sannsynligheten for å få gutt som første barn? Det er jo en halv. Sannsynligheten for å få gutt som andre barn? Det er også en halv. Sannsynligheten for å få gutt som tredje? Også en halv. Så det vil si at vi har en åttedel sjanse for å få gutt, gutt, gutt. Og siden det er like sannsynlig for å få gutt som jente, så får vi en halv gange en halv gange en halv bortover hele rekka her. Det vil si at sannsynligheten for hvert av enkeltutfallene er en åttedel. Så P av utfall, vi kan kalle det utfall I, det er en åttedel. Og det oppfølger også kriteriet om at hvis du summerer opp alle sannsynlighetene, så blir det lik 1. Fordi vi har 8 åttedeler som helt klart er lik 1.